Bakke Østfold AS en totalleverandør av entreprenørtjenester i Østfold og Søndre Akershus. Hovedaktiviteten knyttet til boliger, yrkesbygg, samt mindre anleggs- og serviceoppdrag innen privat og offentlig sektor. Selskapet tilbyr også drift og vedlikeholdstjenester. Målet til Bakke Østfold AS å være blant de ledende entreprenørene i Østfold-regionen. Vi svært bevisste på å levere kvalitet i alle ledd i en byggeprosess, og vi opptatt av å skape tillit og trygghet for våre oppdragsgivere og samarbeidspartnere. Bakke Østfold AS kjennetegnes som et selskap med høy kompetanse og som en fleksibel samarbeidspartner. Med egen produksjon av betong, tømrer og murerarbeider kan selskapet tilby mer fleksible løsninger som sikrer kvaliteten i prosjektene. Med årene, etter å ha gjennomført utallige prosjekter, har Bakke Østfold AS opparbeidet solid og bred kompetanse som entreprenør. Spisskompetansen gjennomføring av alle typer yrkes- og boligbygg, i såvel hovedentreprise som i totalentreprise. En egen serviceavdeling utfører rehabiliteringsarbeider og mindre byggeoppdrag, i tillegg til å ha løpende faste rammeavtaler hos private og offentlige virksomheter. Vi har et kontinuerlig fokus på kompetanseutvikling, og våre medarbeidere løsningsorienterte og har god gjennomføringsevne, og de leverer kvalitet. Vi svært tilfreds med at yrkesstoltheten godt forankret i alle ledd i vår bedrift. Vi også svært tilfreds med at vi i 2010 og 2011 leverte alle våre prosjekter uten feil og mangler, og at vi hadde null skader på våre ansatte.